Norge har vi mange innbyggere med forskjellig kultur, religion og hudfarge. Det en styrke for Norge. Men samtidig skaper et flerkulturelt samfunn noen utfordringer for samfunnet vårt. Vi har ulike verdier, vi har ulike tanker om ting, og derfor har vi også forskjellige løsninger. Men det vi alle har til felles, det at vi ønsker det beste for oss selv, for samfunnet og for våre familier. Mens andre partier overbyr hverandre I å snakke om innvandrere som en gruppe, så må Høyre være opptatt av å si at det skal være lov å lykkes uansett hvor du kommer fra. Da må vi kaste bort latterlige hindringer som sier at arbeidsinnvandrere som har fått seg jobb I Norge, ikke skal få lov til å begynne den jobben før papirmølla I det offentlige ferdig. Og så må vi slutte å kaste ut flinke, ressurssterke mennesker som kan bidra til arbeidsplasser og økt velferd I Norge. Vi må også gjøre det klart at barn skal få være barn uansett hvilken religion foreldrene deres har, og at man skal føle seg trygg I Norge uansett hvem man elsker, eller hva man mener, også I den offentlige debatten. Tør Høyre å være med unge Høyre på å vedta en integreringspolitikk som stiller krav til den enkelte og til det offentlige, slik at alle skal få lov til å lykkes I Norge uansett religion, kultur eller hudfarge.